Representanten Lundteigen som alltid best når han snakker om hva regjeringen burde ha gjort, i stedet for hva han gjør. Det ganske interessant. I fjor fikk vi biodieselavgift innført, og resultatet var at Synergos nå har lagt ned. I fjor skulle man kompensere det med forskningsmidler. I år har man tatt livet av de som skulle utføre forskningen. Og så går da representanten Lundteigen ut i Finansavisen og sier at da skal han bli aksjemegler, og så skal han skaffe kapital til de som vil satse videre. Jeg lurer på hvordan det går med Lundteigen som aksjemegler. Lundteigen, vær så god. Ja, det tror jeg må være en misforståelse, president. Det kjenner jeg ikke igjen, at jeg i noen situasjon kan ha uttalt meg på den måten. Det rimelig fjernt ifra min erfaringsbakgrunn og framtidsdrømmer. Derimot så det ganske sentralt at Senterpartiet og jeg og regjeringa en pådriver for å komme opp med offentlige, positive økonomiske virkemidler for å sikre at vi kan få kommersialisert nye produksjonsprosesser som gir miljøvennlige produkter. Og vi veldig stolte av at Innovasjon Norge har nå fått et slikt program på gang. Vi veldig stolte av at det kan kanskje medvirke til at Borregaard kan nå kommersialisere nye produksjonsprosesser, og det et selskap som har gjennomføringsevne for det her sånn. Vi i front på det her sånn. Jeg erfarer at Høyre med oss, og det hyggelig. Gundersen, vær så god. Ja, da får vi se hvordan det går, for det åpenbart at her tok man en ganske stor mulighet bort fra mye av primærnæringen i Norge. Og siden også representanten Lundteigen veldig opptatt av kapital, så må det framstå som et paradoks for Senterpartiet at man siden 2005 har vært med på å doble formuesskatten på arbeidende kapital. Det en beskatning som rammer ganske hardt i primærnæringene, og det godt gjort at representanten Lundteigen i det lyset klarer å framstille Høyres alternative budsjett som dramatisk i forhold til landbruket. Jeg tør påstå at det bare et retningsskifte. Vi vil ha mer selvstendige bønder. Men hvordan ser da Lundteigen på en fordobling av arbeidende kapital i lys av at både Bondelaget, Skogeierforbundet og Norskog med i den grupperingen som jobber hardt for å få fjernet formuesskatt på arbeidende kapital? Lundteigen, vær så god. For det første så ligger det uante positive perspektiver til grunn for alle som driver med grønne planter i Norge. Det sa jeg i innlegget mitt, og det står jeg fast ved, og det vil vi erfare at der kommer det mye positivt framover, ikke minst internasjonalt, så ser vi det. Punkt 2. Det riktig, Høyre og Fremskrittspartiet foreslår dramatiske svekkelse av økonomien i jordbruket, prøver nå å framstille at det ikke svekkelse, det tvers imot styrkelser. Representanten Gundersen kan gå ut til yrkesutøverne og spørre hva som deres svar, og om de forstår politikk på en så forkjært måte. Så var spørsmålet arbeidende kapital og formuesskatt. Jeg har sagt det mange ganger. Formuesskatt, det en ekstra skatt på arbeidsfri inntekt utover en viss størrelse. Det det historiske grunnlaget. Den kapitalen som ikke gir en arbeidsfri inntekt, det ikke riktig å formuebeskatte. Derimot finanskapital bør selvsagt beskattes utover et visst nivå, for der foreligger jo ingen arbeid fra den som har finanskapitalen.